Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag spiller vi Minecraft Survival Games, episode 63 tror jeg det er, på mappet Survival Games 7 Aftermath. Og vi går rett på, samme hva vi støtter på, nei, vi går mot High Horse, nei, Ghetto Narne, og Ghettoen blir det. Så, skal vi se, ja. Der fikk vi oss litt sånn basic stuff, litt armor, og ja, der fikk vi enda mer. Vi har våpen og armor, så vi er ganske greit sånn start stack, hvis jeg kan si det. Så yeah, det er mandagskvelden når jeg recorder den videoen der. Klokka er 9, akkurat 9.00, eller 21.00, og your drunks sier hacks, ja ja. Jeg har vært på hytta siden fredag, så fredag, lørdag, søndag, mandag, ja, 4 dager. Så jeg har hatt en pause fra YouTube, og det var utrolig deilig, for å være ærlig. Som dere hører, så er jeg litt rusten igjen, men det var utrolig deilig å ta litt pause fra YouTube og være ute i naturen og bare go with flow, for å bare slappe av. Det var veldig, veldig deilig. Så jeg har jo vært litt sånn demotivert i det siste, ikke mye. Jeg har likt å drive med YouTube, men det er sånn, ikke like mye motivert som før, sånn kan jeg si det. Så det var veldig deilig å ta en liten pause, og ja, jeg skal på klassetur i morgen, eller jeg er på klassetur i dag da, når dere ser den her. Og kommer hjem i morgen kveld. Jeg skal på Liseberg i morgen. Så yeah. Hvis noen av dere skal på Liseberg i morgen, så må dere komme og hilse på meg. Jeg skal kjøre Balder i hvert fall, den er jeg ganske sikker på. Balder er veldig, veldig artig, så yeah, det blir stas. Vi skal først til Tanumstrand da, eller jeg er i Tanumstrand nå, når dere ser på denne videoen. Så det er kos, jeg vet ikke hva jeg driver med nå, jeg kanskje bader. I don't really know. Ok, vi hadde chain boots, så det trengte vi ikke. Sånn. Vi trengte faktisk den capsen, eller helmeten, eller hva det kalles, så det er bra. Ja, jeg har vært på hytta, så har jeg fortsatt holdt på med de trærne som jeg har snakket om en del. Vi har jo felt 4 trær, og nå har vi lagt ut jord og jevna jorda ut på bakken, så vi skal lage sånn jevn og fin plen, så vi kan spille fotball og ja, litt sånn i det hele tatt. Så vi har ordnet med det. Så har jeg, hva mer har jeg gjort? Okay, vi trenger bukser. Jeg har gjort det, så har jeg ordnet med blomster og noe andre jordgreier og sånn. Og jeg har filmet så klart. Men jeg følger dårlig med nå. Jeg viste dere, eller jeg viste dere ikke, men i går så kom det en video som het Summer. Og det var en video som jeg filmet mens jeg var på hytta. Det var originalt 20 minutter med film, som ble ned til 1.30 cirka. Så hvis dere skal begynne med filming, så vet dere at det tar mye tid. Ja, det var i hvert fall gøy, og alle, han har bukser, så vi må ta han. Det var gøy å filme nå, igjen. What the hell, hva er det han hadde? Pressure plates. Ja, det var gøy å filme igjen, det er faktisk en stund som jeg har gjort, og resultatet ble bra. Det var en slow motion film, hvis dere ikke skjønte det. Alle klippene var filmet i 60 fps i 2020p, og slowa ned til ja, i sånn Vegas da, når du drar den. Når du drar i klippet for å gjøre det tregere da, så kan du høyreklikke på lydsporet og gjøre så det også blir slow motion. Og da var lydsporet mitt på rundt 10. Mellom 8 og 10 var alle klippet på, og jo lengre, eller høyere tallet det er på lydsporet, jo tregere er det, ikke sant? Du kan ikke ha det for tregt heller, så jeg mener det lå rundt på halv speed, altså rundt 30 fps da. Så jeg synes filmen ble veldig bra. Filmet litt forskjellig, mye av katta mi, og ja, mye katter og mye humler. Så jeg fikk ganske bra feedback på den, eller jeg har fått ganske bra feedback på den så langt, så det er bra. Mr. Zacharias Ruben, eller Zacharias Ruben, han har delt videoen min. Broren min har faktisk delt videoen min, og han hater, eller han synes YouTube er noe ordentlig tull, så det er faktisk ganske stolt over. Så det er veldig bra, veldig bra. Bare for å sjekke records av mine, så ser dere at de er ikke på det beste nå. Halla. Fordi jeg har vært skikkelig rusten i SK i det siste, og har ikke spilt så mye SK i det siste, og
Jeg har hemmelige planer. Hemmelige planer. Så det er i samarbeid med spillverk.no. Så det går jo an å gjette hva de hemmelige planene er. Jeg skal få prøve å gjort ferdig de eller gjøre ferdig de det resterende arbeidet etter klasseturen. Og så skal jeg offentliggjøre de planene, da. Men de er som sagt i samarbeid med spillvert.no. Så sjekk ut spillvert.no. Du gjemte den der, ja. Spillvert.no, det er en bra side som tilbyr billige servere og litt sånn forskjellig stas. Så sjekk ut spillvert. Jesus Christ. Oh my god, han vrekker meg òg. Ja. Se der, da mista vi enda mer points. Det her går skit, men håper du likte denne videoen her, og hvis du gleder deg til planene mine, så fortsett å være på kanalen min. Jeg har fått en del nye abonnenter i det siste, så velkommen, hjertelig velkommen til dere. Trykk liker hvis dere likte videoen. Klarer vi 50 likes, så hadde det vært utrolig kult, og vi snakkes igjen i neste video. Ha det bra.